Konge 5 for hoppet. Han kaster. Så er det Wedde sin tur på knappen. Pocket damer, og dette er en veldig god situasjon med tanke på at han sitter på knappen. Det er kast til ham. Han kan spille opp et veldig bredt spekter av hender fra knappen, som ikke er så sterkt som pocket damer. Og dette er jo en dynamikk som alle som spiller poker kjenner til. Eller bør kjenne til. Kanskje ikke alle er helt bevisst på det. Jonstad kaster, 7-6. Tommy Wynn er en av de som er veldig bevisst på det. Han har knekter, dette er jo en kjempesetup. Med 21 spillere igjen i Main Event. Dette er en kjempesetup. For her skal ingen av dem noen som helst vei. Wedde vet jo det, at Wynn kan trebette her ved veldig mye dårligere hender. Og Wynn vet jo at Wedde spiller knappen. Og der kommer trebette som forutsett fra Wynn. 480 000. Wedde som har den effektive stacken, tror vi. Wynn med en 700 000 mer. Så han vil jo ikke ryke ut hvis de skulle få på alt og han taper. Det vil Wedde. Og det hender at knekter slår damer. Og Wedde går over 4-better til 1,1 million. Og sizer det så perfekt. Se på Wynn da. Se på stacken til Wedde, og så ser han på sin egen. Og så går han all in. Wedde frykter nå det verste. Men situasjonen er det at han har en av de beste situasjonene han kunne fått, og nøler jo ikke heller med å få det på med damer. Han vet at det ofte er den beste hånda i denne situasjonen. Fryktet jo kanskje S-konge hos Wynn. Da ville han vært i mye dårligere shape, men det er en 80-20. Fordel Wedde. Ingen knekter er kastet. Så Wynn har to levende outs for å slå ut Jonathan Wedde. Og 9-7-5. Ok, nå er det noen rønne muligheter også på Wynn. Og så er det rønne. Altså, nå kan det bli deling hvis det kommer en åtter på river. Men kun en knekt som slår ut Wedde. Eneste kort han taper hånda med. Det er selvfølgelig ergerlig hvis det kommer en åtter og de deler. Det er en blank toer. Og Jonathan Wedde er nå en av de største stackene i turneringen.